Jon er nå ansatt i et vikariat for Ingvald André Kårbø i P7 dette året her, og i halv stilling. Og mitt ansvar da, det er å produsere en del serier. Så det er det jeg holder på med. Jeg sitter innerst inne i en gang og klekker og tenker og skriver og går i studio, og der er det mikrofoner og kamera. Så det er litt sånn kjekt å komme ut og se folk, for å si det rett ut. Det er liksom, ja, bare det at dere ler nå, sant? Liksom, og smiler, liksom, det er fantastisk oppmuntrende, fordi at det, disse mikrofonene i studio, de er jo helt døde, sant? Og kamera, det står nå der og surrer og går, sant? Så det får lov å være i en sånn setting. Jeg kjenner at det synes jeg er kjekt å få lov å være med på. Og så har jeg gjort det, ikke på en enkel måte, men jeg holder nå på å ha arbeidet med en serie om salmer. Det er kanskje noen som følger litt med på P7, og lytter litt der. Og jeg holder på med en serie i lag med innsatt Jan Rettedal. Vi har laget et sånt samtaleprogram som går på søndagskveldene på Bedehuskanalen, og det går på Kanal 10, og du kan høre det på radio, der vi prater om en annen bok, Torbjørg, som du helt sikkert har lest. Så vi går gjennom det. En av hans, som Jan Rettedal har skrevet. Han har skrevet to bøker. Så vi går gjennom den boka, samtaler om møte mellom Jesus og menneske. Forvandlende møte som Jesus hadde med menneske. Og så har vi et samtaleprogram som kan brukes i en bibelgruppe, eller det kan brukes bare til å bygges for deg selv, og du kan høre det bare som en podcast på øret ditt, eller du kan se det på TV. Du kan gå inn på P7 sin, eller kan laste ned appen, som det heter da. Jeg vet litt om noen ting, men det er ikke så mye. Men det er noe som heter app da, applikasjoner, altså liksom, så du laster ned, så kan du trykke der, og så kan du velge programserier, og så kan du gå inn, og der er det tusenvis av program. Så du kan høre hvor tid du vil. Og det er jo liksom den nye trenden, at folk sitter ikke klokka 10 og venter på at nå kommer det, men du kan få det når du vil da. Så jeg jobber litt med det, med Jan Retter da, lager en sånn serie på 22 program, og så har jeg laget en serie om salmer, som da skal stoppe nå da på 30, tenkte jeg, 1, 2, 3 igjen. Og så litt forskjellige andre ting da. Men jeg takker for at dere vil være med og støtte oss, høre på oss underveis, og dere vet sikkert at flaggskipet til P7, det er det her veien gjennom Bibelen og vindu mot livet, sant? Med disse her legendene med Brakvatn og Bjoland og Hardang og Kårbø og den gjengen der. Og det ligger da hundrevis av program, så du kan gå inn og høre hvor tid du vil. Så det er på en måte flaggskipet som ligger der og som går og går og går med bibelundervisning. Og så skaper vi da en del nytt underveis. Og så har vi et arbeid som også støtter arbeid i Midtøsten, og akkurat nå er daglig leder vår i Hellas og møtt samarbeidspartnere der. Så nok av de pengene vi får inn til P7, de går til radiomisjon andre plasser enn i Norge. Så det kan dere vite i dag når dere er med på å gi, så er dere støtte også en misjon utover våre grenser. Jeg har valgt en salme, ta med meg en salme til dere, som kanskje noen tenker, den er litt usikker på meg, inne, men vi skal snakke om salme 34. Og jeg bruker å si at før hvert sånn salmeprogram, så skal du se for deg salmene som et rom du går inn i. Og der inne der møter du noen ting. Du kan møte folk, du kan møte Gud selvfølgelig, du kan møte bilder av ting, du kan møte stemmer, du kan møte stemninger, du kan møte historie. Men inn i det rommet der da, skal vi være. Så nå går vi inn i salme 34, så ber vi Herre om at du kan rett og slett komme oss i møte inn i det rommet. La det bli et møtepunkt mellom deg og oss som er her i dag, til ære for ditt navn. Amen. Jeg har sagt at salme 34, det handler om noen tema som kanskje ikke vi snakker så mye om på Bedehuset, men det handler om skam, blant annet. Det handler om rødming. Det handler om skuespill. Det handler om noen tema som vi kanskje ikke er så veldig mye borti, men denne salmen den starter med følgende ord. Av David, altså salme 34, av David, da han bar seg som galen hos Abimelek, så han ble jaget bort og gikk sin vei. Jeg vet ikke om du har lagt merke til det, men det er altså en inngang forordet til salmen, det at David oppfører seg som galen i møte med Abimelek. Og der er historier rundt det, og vi skal gå inn i den historien for å få den bakgrunnen. Og så blir han jaget. Og så kan vi tenke det, ja, hva er det slags innhold i en salme
som blir introdusert sånn. Det en som har oppført seg som en galen, står det, og ble jaget vekk. Det en veldig spesiell historie, og det nesten sånn at jeg undrer meg litt over at historien fikk lov å komme på trykk, for den så spesiell, og den så, hva skal jeg si, den så nedverdigende på en måte, for David selv. Den så avslørende. Den så, jeg tenker den så ubehagelig for han selv. Og samtidig så tenker jeg, det fint at den står der. Fordi jeg kjenner det, at den rommer noe i mitt liv. Den treffer noe i mitt liv som blir satt ord på. Og bakgrunnsstoffet for salmen, og det fint, det en del salmer i Bibelen, og det kanskje et prosjekt som jeg har jobbet med siste året nå, så har jeg oppdaget stadig flere salmer som har bakgrunnshistorie, grunnen for at salmen ble skrevet. Og det ofte sånn i dag også, det en grunn for det. Men ikke alle salmene sier noe om det, men dine sier noe om det. Og det var altså når han var hos Abimelech, og så leser vi fra 1. Samuels bok, noen vers der, bare for å få med oss bakgrunn. 1. Samuels bok, kapittel 21, vers 10-15, og det nesten som det hentet ut av en teaterscene, det som skjer nå. Samme dagen tok David ut og rømde for Saul. Han kom til Akish, kongen i Gat. Mennene til Akish sa til han, «Er ikke dette David kongen i landet? Var det ikke om han de dansende kvinnene sång? Saul slo tusental, men David slo 10.000-tal.» David merket seg vel det de sa, og han var svært redd Akish kongen i Gat. Han let som om han var fra vete, og skapte seg galen når de kom nær han. Han risset merke på dørkarmene og siklet i skjegget. Da sa Akish til mennene sine, «Det ser du at mannen fra vete. Hvorfor kommer det til meg med han? Har jeg ikke nok av galninger, siden jeg kommer hit med han der, så jeg skal plages med galskapen hans? Skulle en slik få komme inn i mitt hus?» Er dere med? En veldig spesiell historie som blir fortalt da, om David, mannen etter Guds hjerte. Han oppførte seg som en galning, står det. Han gjorde et skuespill. Og David på rømmen. Det det som situasjonen. Det samme dagen, står det. Akkurat samme dagen som han pakket noe i full fart og rømte fra Saul, kongen. Han rømte etter å ha tatt farvel med Jonathan, sin hjertevenn, sønnen til Saul. Sant? De var også gode venner. Han gråt. Han enda liksom i ubalanse. Tårene ikke tørket enda. Han på rømmen, for han har forlatt Jonathan. Og Saul altså etter han for å kvitte seg med David. Og David redd. Han alene, og han søker inn hos en prest først, og så kommer han da til kongen i Gat. Og så sier de, ja, men ikke det her David da? Ikke det kongen? Han blir gjenkjent. Og nå skal du legge merke til det. Han blir gjenkjent som kongen av folk i Gat. Og av alle ting, dere, så sier de, ikke det her han som slo 10.000? Saul slo 1.000, han 10.000. Og det han. Og det rare, eller underlige og sterke, at Goliat var fra Gat. Altså han er kommet til det folk som han slo ut kongen i. Eller slo ut kjemper i. Det det folk han står midt i blant. Og ikke nok med det. Men i tillegg så har han faktisk sverdet til Goliat med seg. For det fikk han hos presten Ahimelech rett før. Han hadde ikke noe våpen med meg. Og der står han med sverdet til Goliat blant folket i Gat som han slo på en måte. Er dere med? Det er jo en kjempesituasjon. Der han blir gjenkjent. Ja, men er ikke dette han da? Det er jo han som tok liv av Goliat, folkens. Her han. Så det en sånn delikat situasjon. Og der det at han da gir seg gal. Han opplever at han trua, og han må overleve, og han velger en overlevelsesstrategi, og det at jeg må spille gal. Jeg må lage et skuespill her nå. Og så blir det en enorm scene, og kanskje var han litt følelsesmessig ustabil. Han gikk der med sorg, han gikk der med redsel. Han kom i en presset situasjon, og han adferden hans blir totalt forandret. Og mens kamera går, mens alt blir filmet, så spiller han altså galen og fornedrer seg selv på det djupeste. Han utleverer egentlig seg selv til å bli foraktet og ledd av. Det er som å legge ut en film på TikTok og miste alle følgerne på en måte. Er det sånn du er? Sånne folk kan ikke vi følge. Sånne folk kan ikke vi være med og følge.
Han let som han var fra vetesåret og skapte seg galen når han kom nær og rissa merke på dørkarmene og sikla i skjegget for å slippe unna. Det er en underlig forestilling vi leser om i denne situasjonen. Og så oppnår han akkurat det han vil. Strategien virker. Har dette her skjedd i dag, dere, innenfor visse dører, et menneske har oppført seg sånn, så hadde alarmen gått. Og det hadde rasslet en nøkkelknipp, og det hadde blitt iverksatt tiltak for å roe pasienten, for å kalle det det. Men her er det altså David som spiller. Hvorfor kommer dere med han, sier kongen? Skulle en sånn få komme inn i mitt hus? Spør han. David blir avvist. Og vanligvis så liker ikke vi å bli avvist, og ønsker ikke det. Men i denne situasjonen var det det beste som kunne skje for David, at han ble avvist. Han ble jaget bort og gikk sin vei, står det. Så er det på et eller annet tidspunkt etter dette at David skriver denne salmen. Nå skriver han om opplevelsen. Og jeg spør igjen, med det bakteppet, hva er det som møter oss da i salme 34? Kanskje noen av dere allerede tjuvleser, er dere det? Det er ikke lov. Det er ikke lov å begynne å tjuvlese i Bibelen. Ja. Med det bakteppet, hva kan vente oss? Kanskje det mest opplagt er at han skulle skrive en slags sørgesang eller noe trist, eller et eller annet sånt. Men i stedet for, så skriver han en salme som er full av håp. Den er full av trygghet. Den er full av omsorg. Og den er full av et Guds nærvær. Og den inneholder overraskende nok mange, flere av kjente og omfavnet bibelvers som handler om håp. Det synes jeg var overraskende. Og det kan jeg bare tilstå at det var noe av disse oppdagingene jeg har hatt i løpet av et år her i noen av salmene. Oi, ja, i den sammenhengen, ja. Det er der det er sagt, og det gir en helt ny mening. Det gir en helt ny mening. Og vi skal stoppe for noen av versene i salmen. Jeg skal ikke lese alle 23 versene, det kunne jeg gjort, men jeg er litt usikker på hvor lang tid vi er da. Og, ja. Men noen av dem, i vers 5 så skriver David, «Jeg søkte Herren, og han svarer meg. Fra alt som skremde, berget han meg.» Med bakgrunn i det vi har hørt nå, så kan det gi en mening. Det var en del ting som skremte David. Jeg tenker han var redd for Saul. Selvfølgelig var han det. Han frykta gjengen til Saul. Han var redd for situasjonen han var kommet opp i. Han ble gjenkjent hos fienden med sverdet til Goliat i slira på en måte. Han var kanskje redd både seg selv og redd det han hadde gjort. Og kanskje var han redd for ryktet sitt. Hva slags rykte blir det etter noe sånt? Om en gal mann, alt som skremte, sier han, så søkte Herren. At han trakk opp en vei i møte med det som skremmer. Og i vers 8 så står det, Herrens engel slår leir rundt deg som ottast han. Han frier deg ut. Har du hørt det verset før? Herrens engel slår deg. Det er i dine sammenheng her det skrevet. Og jeg tenker at Davids svar på det at han er ubeskyttet, han er sårbar, det at det er engler som har slått leir rundt han. For en fin tanke. I denne trua og vanskelige situasjonen. Og vers 9 i salme 34, det er dette verset her, smak og se at Herren er god. Det er der det er sagt, dere. Var ikke litt gøy å vite det? I den situasjonen, i den settingen, så er det sagt, smak og kjenn at Herren er god. I dette skuespillet, i denne redselen, i denne galskapen. Og så kan jo du fundere litt på det bibelverset, da, i lys av historien. Ja, hva? Hva ligger det på en måte? Det aller sterkeste verset, med bakgrunn i konteksten, det er bibelverset som står i, eller det sjette verset i salme 34. Det ble en sånn, wow, tenkte jeg. Hør hva som står i vers 6. Vend blikket mot han, og strål av glede. Og så kommer det, så skal det aldri raudne av
skam. Har du hørt det ordet før? Vend blikket mot han og strål av glede, så skal det aldri raudne av skam. Og jeg tenkte, det bare slo ned som en hellig hånd, bare slo ned. Altså, er det en situasjon der det ligger, alt ligger til rette for å rødme av skam, så må det være en situasjon David var i. For en skamfull situasjon å komme i, eller sette seg selv i. Å kjenne på, å bære med seg resten av livet. Det står på trykk i Bibelen at han oppførte seg som en galning. Det står på trykk at han skrapet i dørkarmene, at han siklet i skjegget. Og det her kommer han. Han som siklet i skjegget, han som oppførte seg som en galning, en raring, en sånn skamfull situasjon. Og i den settingen er det at han skriver, vend blikket mot han og strål av glede, så skal du aldri. Om det er grunnlag for det, så skal du aldri likevel rødme av skam. Jeg synes at dette her er så sterkt. Med velvitende, sant, så endrer han adferd i møte med disse folkene og setter i gang aktiviteter, for å kalle det det, da, som plasserer han i kategori med truende og aggressive og utagerende mennesker. Og en oppførsel som blir stemplet som en galning. Det var det kongen sa. Sånne galninger. Jeg har jo nok av sånne galninger. Jeg vil ikke ha han der i tillegg. Og jeg tror han kjente på skam. Det er i hvert fall alt lukk til rette for det. Jeg er ikke enig i det. At det er det. Hvis du hadde oppført deg sånn ut på kjøpesenteret en lørdag, og folk hadde samlet seg og begynt å risse i dørkarmene, sikle i skjegg og foran som en rykte hadde gått foran deg. Og møte med mennesker som så det hadde gjort noe med deg når du traff deg igjen. Det å møte igjen folk senere som du har oppført deg sånn imot, det må være veldig krevende. Er ikke dette han som? Jeg vil ha unngått å møte folket. Jeg vil ha flyttet fra Rong, for å si det sånn. Kanskje flyttet til Bergen. Og samtidig så velger jeg å tenke det, at det David skriver her, han har erfart noe i etterkant. Han har opplevd noe i etterkant som har endret på den situasjonen. Han sier også i vers 19 at Herren er nær hos deg som har et syndbrutt hjerte. Han frelser deg som har en knust ånd. Også et vers vi bruker av det, ikke det? Altså, Gud er nær hos deg. Gud er nær hos deg som har vært galninger, for å si det litt brutalt. Sånn som David opplevde. I ettertid så har han hatt en anger, han har hatt en erkjennelse kanskje. Han har opplevd at noe har blitt brutt synd i livet hans. Det har også gått i stykket. Det var noe som knuste. Men han opplever likevel at Herren ikke avviste han. Og det er erfaringer som han har i ettertid. Hva gjør David med skammen sin? Hva gjør han med det syndbrotne? Jeg søkte Herren, sier han. Og Herren svarer meg, fra alt som skremde meg, berget han meg. Jeg sier igjen da, vi skulle kanskje tro at David bare ville glemme dette. I alle fall ikke begynne å skrive sanger om det. Ja? Men kanskje er det sånn det er. Jeg snakket litt med fruen i går. Ja, kanskje er det sånn det er at når livet strammer seg til, så skriver ofte mennesker sanger i sånne sterke tider. Det var noe som skjedde. Det var et barn som døde. Det var en krisesituasjon. Og så skrev jeg en sang. Og her skriver da David en salme som står på trykk. Jeg tenker at det er en salme til seg selv. Jeg tenker at det er en form for sjelesorg for seg selv. Og hans sin situasjon. Og så er det en salme som er skrevet til alle som er vært redde. Alle som er redde. Alle som frykter noe. Alle som har tatt på seg en maske en eller annen gang for å komme seg unna i en situasjon der du egentlig ikke ville det, men du gjorde det likevel. Og du kan kjenne på skammen over det. Jeg spilte noe. Jeg lot som om. Jeg var ikke sann. Jeg var ikke ekte. Og rødme av skam. På en måte tenker jeg at det kanskje er dette her Peters historie litt. Er dere med på den? Altså, Peters historie ligner litt på din historie her. Han banna på at han ikke kjente Jesus.
Han gjorde det. Ja, men vi kjenner det igjen, sa vi hører på dialekten. Nei. Jeg vet ikke hvem dere snakker om. Altså, han spiller en annen. Han går ut av den han og så spiller han en annen. Nekta for at han følger Jesus. Var det lett å møte Jesu blikk da, tror dere? Hva kjente Peter av skam over å ha sviktet mesteren selv? Jeg tror at det noen sånne historier. Og i vår tid så det jo sånn at vi leser ofte om... Jeg vet ikke om det noen som fan av Manchester United. Det et fotballag, sant? Det et fotballag borte i England. For noen dager siden så var jeg på besøk på Merseyside og spilte med et lag som heter Liverpool. Det et annet fotballag. Og Liverpool har skåret faktisk 7 mål mot Manchester United. Og Manchester United skåret 0 mål. De reiste hjem i skam, sier vi kanskje. Og hvem husker 1988, friidretts-OL i Seoul i Sør-Korea? Ben Johnson, kanadian Ben Johnson, skulle utfordre Carl Lewis, legenden, kongen Carl Lewis, dere. Og Ben Johnson hadde satt verdensrekord på 100 meter på 9,83. Nå må jeg se på noen som er gode her nå. Er noen som husker det? Ja, 9,83. Og stille opp i OL og vinne gullmedalje i OL i Seoul 1988. Kanadian Ben Johnson, så går det 2 dager, så kommer meldingen. Han hadde brukt anabole steroider. Han blir diska, og han reiser hjem i skam. Sant? Vi bruker uttrykket om mennesker i vår tid på idrettsbana. Og jeg la seg sak i dagen på det var januar, så rørte meg litt. På første siden så stod det bildet av en som heter Lene, og det stod Lene skjulte i årevis at hun drakk, stod det. Det er tøft å gi alkoholisme et ansikt, men jeg vet det finnes så mange, også kristne, sier jo, som skjuler denne sykdommen, sier Lene Premak Ljøkjell. Lene snakket med legen. Han forklarte at hun hadde en sykdom som het alkoholisme, og så stod det da inni dette stykket, full av skam. Full av skam, søkte hun hjelp i fellesskapet. Jeg hadde så mye skam. Jeg skammet meg så inn for Gud. Jeg forsøkte egentlig å gjemme meg foran. Og kanskje er det nok av mekanismen i skammen, dere. Jeg gjemmer meg. Jeg vil ikke bli sett. Jeg vil ikke bli oppdaget. Jeg vil ikke bli gjentet. Jeg vil i hvert fall ikke møte Guds ansikt for alt i verden. Så vil jeg ikke det, for det er bære på så er djup skam i livet. Kanskje noen også husker han godeste Arve Valde som har stått frem i avisen. Jeg leverer ikke ut noen ting, for det har stått på trykket. Han har stått frem og sagt det, at rett før han skulle gifte seg, så skjulte han for ektefellen sin spilleavhengighet. Han har brukt 70 000 kroner like før bryllupet på spill og kjenne på. Skam. Jeg skammer meg. Kan jeg møte ektefellen min nå? Kan jeg møte Gud nå? Hvordan skal jeg ta dette her nå? Skam er i synonymordboka synonymt med flauhet, med vanære, med noe nedverdigende, eller til spott og spe, som er et uttrykk som vi bruker av og til. Da. Jeg er så full av skam, sa en mann jeg snakket med for en tid siden. Jeg er så full av skam, og jeg gjør det hele livet mitt. Og jeg er så skamfull at jeg klarer ikke å møte folk sine blikk engang. Jeg klarer ikke det. Sånn er mitt liv. Fullt av skam, uten å si noe om hva det handler om. Og vi kan kjenne på det, dere. Jeg kan kjenne på det. Jeg vet ikke hva du kjenner på, men innimellom så kan vi kjenne på skamma over dumme valg. Skamma over å følge litt i Davids fotspor i situasjoner. Jeg kan kjenne på egen mislykkethet. Vi kan som foreldre kjenne på en form for skam i det å mislykke i prosjektet barneoppdragelse. Vi kan kjenne på skamma i at vi har mislykkes i at de har tatt våre verdier. Vi kan kjenne på skamma i møte med fellesskapet, at barn har valgt en annen vei. Jeg kan kjenne på skam
i møte med mennesker, og jeg kan kjenne på skam i møte med fellesskapet, jeg kan kjenne på skam i møte med Gud, og jeg las nettopp om en kvinne som sa, jeg skammer meg over at jeg syk. Jeg kjenner på en skam, at jeg skal bli uføretrygda. Det er noe skamfullt over det. Salmene som rommer livet, dere. Salme 34 rommer noe i våre liv. Davids helt spesielle historie rommer også våre liv. Salme 34. Salme 34 kommer håp for alle. Alle som har gjort ukloke valg. Salme 34 kommer håp for de som kjenner på skam, enten overfor handlinger du har gjort i fortid, eller kanskje til og med på skam for den du er. Det du kjenner på i livet ditt. Du har vært i situasjoner der du unndratt deg. Du trekker deg unna. Du har stått på scenen. Du har hatt et skuespill for andre. Du er tatt på deg maske, og det kan være forsterkende grunner til at du har gjort det, ja. Og det kan være formildende grunner til du har gjort det, og det kan være forklarende grunner til du har gjort det. Men du har gjort det, og du har vært redd. Og vi ser at alle handler i situasjoner vi ikke ønsker skulle komme på TV eller bli skrevet bok om. Vi har kjent på det. Samme kan navn skamma he. Så blir du invitert inn i noe i denne salmen som jeg synes bare er så profetisk sterkt. Okay? Det er så sterkt. Fordi du og jeg blir invitert inn til å vende blikket vårt vekk ifra sjøen. Og se opp til han. Opp til han. Vend blikket til han og søke Jesu ansikt, og der møter du verdens nådigste, varmeste ansikt som finnes. Vend blikket opp til han, og det kan lokke fram glede i stedet for redsel. Og så står det, så du aldri skal rødme av skam. Skal vi spleise på talleriet, folkens? Tenk på det da. Med alt du har. Og hvorfor er det sånn? Jo, fordi det ansiktet du ser inn i, han sier, det er jeg som har gjort skuespillet. Han som du ser inn i seg, det er jeg som har siklet i skjegget. Det er jeg som har raspet i dørkarmene. Det er jeg som har spilt skuespillet. Jeg har tatt all synd og skyld og skam på meg. For at du skal kunne se opp på meg. Og aldri rødme av skam. Samme kan navn det være. Og noe annet jeg la merke til. Og nå griner jeg jo ikke med noen. Jeg burde hatt noe helt laken for å tørke. Eller noe sånt. Nei, bare sitt, det går fint. Det går fint. Det går fint. Neste gang jeg griner jeg kanskje når jeg skal være med og vie døtteren der ute i Blom kirke om noen måneder. Men du, en sånn siste ting da, som jeg har lyst til å ta med deg, som også jeg synes var så utrolig vakkert, som jeg la merke til, det var noe kongen i Gat sa. Vi tar en liten, måtte du, er det flere som har noe? Er det flere som trenger litt? Da? Nei, men da, for dere, jeg tar med en liten supe, før jeg tar siste. Det er greit. Det var noe kongen sa, som jeg kjente tok tak i meg. Når det sto på som verst der, og David står der, redd, og har sitt skuespill på gang, så sier kongen i Gat, skulle en slik en få komme inn i mitt hus? Så. Og svaret har han gitt selv. Det er det naturlige for kongen å tenke. Han passer ikke inn. Jeg har nok av sånne galninger.
Jeg vil ikke ha flere av dem, sier kongen. Og vi kan tenke den samme tanken kanskje om våre liv. Ja, men passer jeg inn da? Kan jeg passe inn? Kan han eller hun passe inn? Gud har kanskje ikke et rom for meg, slik som jeg har oppført meg, og det er dumme ting jeg kan skamme meg over. Jeg har for mange episoder. Jeg har satt i gang for mange skuespill. Så blir det en sånn utrolig kraftfull tanke å tenke at David kjente en annen konge. Han kjenner kongen for deg med knuste hjerte. Han kjenner kongen som lot all skam rømme han. Han kjenner kongen som sier at hos han er det tilflukt. Han kjenner kongen som sier at for sånne som er redde, for sånne som trenger å bli berga, for sånne som trenger håp, for sånne som trenger tilgivning, for sånne som trenger frelse, akkurat sånne skal få komme inn i mitt hus. Det var for deg jeg bygde det. Sånne som deg. Derfor har jeg mange rom, og ett kan få lov å være for deg. Siste vers, 23 i salme 34. Men Herren berger livet til sine tjenere. Ingen som søker tilflukt hos han, blir straffa. Det er et rom for deg. Herre, takk for ditt ord. Hjelp oss, som vi hørte i teksten i dag, som ble lest, at vi tar imot det og tar vare på det i våre hjerter. Så ber vi Herre om at om det er noen som på en eller annen måte bærer på en skam i livet som de tenker for stor for deg, at de kan få lov til ved den hellige ånds kraft å få lov å løfte blikket denne formiddagen. Og se inn i ditt ansikt. Se inn i ditt ansikt og erfare det at der er det bare nåde. Jeg skal slippe å rødme av skam fordi du møter deg, Herre, med din nåde og håp. Til ære for ditt navn, Jesus, og hele folket deg sa. Amen.